langs E8 og røyka om natten på vei fra Oslo mot sø. Jeg frøs litt og tenkte at det som jeg trengte, et varmeapparat og en vennlig sjåfør. Jeg gikk ikke lenger, en trailer med henger, satt blinklyset på og kjørt inn. Men gjett hva som hendte, jeg kvakta ei jente, sa hei, kom ta plass fram i traileren min. Hun kjører Volvo interkuler turbo 12, som drar container langs E18 og har stadig full kontroll. Om det regner eller snør, har hun mot og godt humør. Fint å få litt selskap nattetimene mot sør. Om milene raste, vi sang og vi varste om nåtidens pær i trafikk. Og girte og ratta på jernhestens matta, mens hytta var spekka med countrymusikk. Jeg hjalp ho å lese, ho fikk min adresse, stikk innom en dag vel og fart. Jeg takka for skyss, fikk tilbake et kyss av min kvinnelige trailersjåførkamerat. Som kjørte Volvo interkuler turbo 12, som dro container langs E18, men som mista sin kontroll. Min adresse er som før, og i tillegg på min dør, så havnet til Annette, min trailersjåfør. Tegner langs E18, men som mister sin kontroll. Min adresse er som før, og i tillegg på min dør, står navnet til Annette, min trailersjåfør.